Hallo alle sammen, så denne uken så har vi Ask DVTV-uke, så jeg skal bare svare på spørsmålene dere stilte meg forrige uke. I hvert fall noen av de da. Og så er det ganske sent på kvelden nå, så jeg er veldig, veldig trøtt. Så hvis jeg ser trøtt ut, så er det på grunn av at jeg er sykt trøtt. Så ja, vi kan egentlig bare starte. Hva gjorde du før du satte deg ned for å lage denne videoen? Før jeg satte meg ned og lagde denne videoen her, så var jeg i boblebad i sånn 2 timer, og jeg leste i en bok som jeg må lese ferdig til i morgen, på grunn av jeg har engelsk tentamen da, så... Hvem er din favorittartist slash band? Mitt favorittband er Creedence Clearwater Revival. Jeg elsker det bandet der. Jeg hører på de 24-7. Har du fått 6'er i matte? Jeg har 6'er i matte på vitnemålet mitt fra ungdomsskolen. Og så fikk jeg 6'er på den forrige matteprøven min, så jeg er egentlig ganske fornøyd med det da. Er du for dyreplageri? Nei, det er jeg virkelig ikke. Og jeg synes det er så rart at folk kan være for dyreplageri og reklamere på det på sånne måter som veldig mange gjør i dag. Jeg skjønner ikke helt greien, men jeg er i hvert fall veldig mot dyreplageri. Har du kjæreste eller er forelsket i noen? Nei og nei. Sushi eller pizza? Definitivt sushi. Når var ditt første kyss? Mitt første kyss, som jeg husker hvertfall, det var i 3. klasse, og det var på kvelden, tror jeg, i hvert fall, det var i hvert fall mørkt, og så var det utenfor, det var et sånt lys over oss da, og så kysset vi under der. Så, det var mitt første kyss. Favorittdrikke og mat. Favorittdrikken min er sånn guava iste. Den synes jeg er fantastisk god, og jeg elsker den så høyt. Og til favorittmat så liker jeg best sushi, enchiladas og quesadilla. Hvor mange leppestifter har du? Altså, jeg har jo ikke akkurat telt da, så jeg er ikke helt sikker, men jeg tror jeg har sånn 40 pluss. Men jeg har som sagt ikke telt, så jeg vet ikke, men det er sikkert noe i den duren. Har du noen gang kysset en jente? Ja. Hva vil det bli i fremtiden? Yrke. Jeg har ikke peiling, jeg aner virkelig ikke hva jeg har lyst til å bli. Så ja. Hvor er den hvite blonde genseren fra? Og da går jeg ut ifra at du mener den jeg gikk med i den forrige videoen, og den er fra Nelly. Så det var alle spørsmålene jeg svarer på i denne videoen her. Og siden vi har sånn julekalender i Daily Vloggers TV, så skal jeg også ha en liten giveaway i denne videoen her. Og det dere kan vinne er en neglelakk fra... Oh My Beauty Express, som er en sånn fin blå farge. Og så kan dere vinne en sånn Essence My Skin Tinted Moisturizer. Så hvis dere har lyst til å vinne det, så må dere abonnere til Daily Vloggers TV og skrive en kommentar i kommentarfeltet med e-postadressen deres. Og gjerne også like Facebook-siden vår og følg oss på Instagram. Vi heter Daily Vloggers TV på begge stedene, og linker er alltid i informasjonsboksen. Så hvis du har lyst til det, så er det bare å sjekke ut infoboksen. Så gjerne gi videoen en thumbs up hvis dere likte den, og så snakkes vi neste fredag. Ha det bra!